Hallå allesammen og velkommen tilbake til The Crew 2. Vi skal til Salem. Det ble litt for langt å kjøre i forrige episode, så vi kjører der nå. Vi har 36 kilometer igjen, unnskyld. Og i dag fortsetter jeg å tippe hatten til The Grand Tour. I dag har jeg med meg en Ford Mustang Shelby GT500 2020-modellen. Så jeg har satt frem til å kjøpe denne her i The Crew. Jeg har liksom spart penger og ventet på det rette øyeblikket og den rette anledningen. Nå er jeg nok en gang på teften av noe her. Så det kan jo ikke være inne i byen her, så jeg kan tenke meg vi skal inn i krottet. Det er sånn sett alltid der de er. Ja. Ja, vi skal nok garantert ut her, en av oss. Vil jeg tro. Her er vi, ja. Gi han til meg, takk. Brakes og ECU. Og så levelet vi opp. Ja. Nok et ikonpoeng. Jeg tar som regel og bare setter på et par av de der ikonpoengene om gangen. Så jeg bryr meg ikke med det nå. Nå er det videre til Salem. Vi har 34 kilometer igjen. Så det blir et lite stykke her. Men jeg har ikke egentlig lyst til å ligge i rush-trafikk hele den veien. Så forhåpentligvis så kan vi komme oss av motorveien, eller få en litt mer åpen motorvei etter hvert. Så vi kan strekke litt på beina. Oi. Her var det lite grann mer åpent i hvert fall, så vi kan få henne opp i fart her. Som tidligere så har ikke jeg makset ut denne bilen her. Jeg har brukt de samme deler som jeg brukte på Exorcisten i forrige episode. Så jeg regner ikke med så veldig mye mer fart fra denne enn vi hadde fra Camaroen. Men det er noe plenty, det er jo over 300 km i timen, så ikke noe å klage på akkurat, selv om jeg, ja, noen gang rush-trafikk som jeg ikke har lyst til å ligge i, hvis jeg kan unngå det. Der var det en speed trap. Vi blåser i den akkurat nå, vi har en lang kjøretur foran oss her, så for å make good time, som de sier, så tar vi klampen i bånd og legger i vei. Amerikanske motorveier, vet du. Det er, oi, du kan sitte sånn i timevis, bare i en retning. Det er ikke så veldig spennende, for å si det sånn, men vi skal jo til noen events som blir mer spennende enn dette her. Vi skal også ha et Demo Derby event utenfor New York en plass. Som jeg ser frem til. De Demo Derby eventene har ikke vi gjort all verden, så vi har vel bare gjort én, tror jeg. I denne serien så langt. Jeg har gjort ett utenom som ikke var med i en episode. Så det er en egen disiplin det også. Det er ikke alltid så lett å treffe de andre bilene. Det er litt sånn som Wreckfest, at du må på en måte sikte ordentlig for å få inn gode hits og for å liksom være en torpedo da, om du vil. Det er jo sånt man vinner av. Men jeg håper som sagt tidligere at dere liker denne serien her, og liker på en måte min vri på en roadtrip da, i dette formatet som jeg har lagt opp denne serien til å være. Og det er ikke alltid lett å finne noe å si, sånn som dette her. Det er liksom bare i en retning, og det er liksom ikke noen spennende svinger eller noe sånt, så vi var jo dømt til å støtte på det før eller siden, og komme til et strekk av motorvei der det ikke skjer så veldig mye. Det vi kan derimot gjøre, sånn for moro skyld, er at vi kan benytte oss av dragbilen vår, og
komme oss opp i ja, helt blasfemisk fart her. Så dette her burde være underholdet, om ikke noe annet. Jeg tør ikke å se ned, for jeg kan ikke svinge med denne bilen omtrent. 430 km i timen. 490. Jeg smelte så hardt inn i noen at spillet bare taklet det ikke. Ok, la oss prøve det igjen. Forhåpentligvis så krasjer jeg ikke inn i noe nå. Jeg er bare nysgjerrig på hvor mye fart jeg får dette her dyret oppi. Kanskje ikke det beste stedet å teste det på, men... nå er nå vi her. Jeg kjører så fort, jeg kan ikke se hvor bilen er. Altså, jeg kommer fortere rundt en sving enn de klarer å poppe inn, for å si det sånn. Jeg kommer ikke til å klare den svingen der i en dreggbil. Men altså, det er over 500 km i timen, altså det er jo... ja, hva skal man si, det er jo galskap. La oss få noe å se litt mer... litt grann mer fornuftig her, så vi kan ta det, de siste 14 kilometerne med. Jeg er ikke helt kjent med denne bilen, som i likhet med Exorcisten. Jeg har kjøpt denne her nettopp. Jeg kjøpte den rett før jeg startet opptaket denne gangen. Så jeg har bare vært inne og tweaket lite grann i de pro-settingsene. Tatt bremsebalansen litt grann lenger bak. Og litt sånne ting. Og på muligheten til å kunne drifte med denne bilen hvis jeg har lyst til det. For han kom ut av ingenting. Det var, nok en Camaro det da. Men for å få muligheten til å kunne drifte bil hvis jeg vil det, jeg vil heller ha lite grann overstyring enn understyring i en sånn bil som dette her. Så når det kommer til hypercars og sportsbiler og sånn, ja, da vil jeg heller at den understyrer enn en overstyrer. Men en muskelbil skal ikke understyre, synes jeg. Så det var ikke så veldig mye som skjedde på denne turen her. Det var ikke noe foto-ops eller loot eller noe som helst. Ja, ja. I spillets forsvar, når jeg kjørte forbi dreggbilen, så er det ikke sikkert han klarte å rendre lootet ordentlig. Vi kjørte så fort. Vi prøver å kjøre litt mer fornuftig, kanskje, og ikke smekke inn i alt. Potensielt. Det hadde jo kanskje vært en idé. Hadde jeg eid en sånn bil som dette her, i virkeligheten, så hadde jeg i hvert fall gjort det jeg kan for ikke smekke inn i alt. Ok, nå har vi i hvert fall fått noen litt mer spennende veier enn denne motorveilukkingen, for det er ikke noe særlig så stig. Er det ingenting rundt her som er interessant på auto-ops eller noe sånt? Se litt på skiltet. Northwoods, 2 km, Niagara Falls, 5 km. Jeg vet ikke om de skiltene er i kilometer eller miles. Jeg har spillet mitt satt til kilometer. Det er det som gir mest mening for meg. Jeg skal ikke komme inn i en sånn lang debatt om metrisk og imperial, men vi her i Europa generelt sett, eller med unntak av kanskje England, vi bruker jo ikke miles og tommer og sånne ting. Ja, men det er noe bra at spillet i hvert fall lar deg sette det opp. Det er ikke alle spill som gjør det. Der skulle vi inn. Ok, nå har vi heldigvis ikke de her rush-trafikk-veiene, for det er ikke noe gøy å ligge på. Dette her er mye, mye bedre. Mye heller B-veier enn motorveien i dette spillet. Med mindre, selvfølgelig, man kjører hypercar og det er en åpen motorvei, da kan jo det være gøy det også.
Jeg så faktisk en AI-bil her for ikke så lenge siden. Det var vel ja, et par episoder tilbake, kan jeg tenke meg. Hallo! Et par episoder tilbake. Det var en sånn Vista Cruiser-style stasjonsvogn. Eller sånn Chevy Chase-style med trepanel og alt. Jeg skulle ønske den var i spillet. Det var det jeg kjøpte. Åh, hallo, Mr. Hjort. Kanskje dette her er en, ja, thumbnail-potensiale? Muligens. Noe sånt, og så, ja, jeg kommer bare til å skippe igjennom dette her. Dere har jo sett dette her allerede, så jeg tar og lager thumbnail til dagens episode her, og så ses vi på veien igjen. Da var det gjort. Da er vi tilbake igjen på veien, og på teften av noe, nok en gang. Jeg tror det er oppi her. Det må være oppi her. Jeg ser han. Jeg ser han. Jeg kan se deg. Rare live rewards. Ok. Fikk vi noen blå deler. Ja, i hvert fall en blå del. Ikke de beste delene, de lilla er bedre, og de som er gull er enda bedre enn det igjen. Så, men det er noe, vi tar det med oss. I verste fall så blir det til, hva skal vi si, til parts. Ok, så her har vi en event. Scary Salem Street Race. Vi kan jo egentlig bare begynne med det. Wow, ok, ja. Det er liksom Scooby-Doo-opplegg dette her. Ja, nå er jeg spent på hva dette her kommer til å bli. Ja, det kan se ut som noe sånn Halloween-themed opplegg. Med musikken og alt. Åh! Oh. Kommer det ingen under kontroll, de dyr? Jeg må bare le, altså. Jeg var ikke klar over at vi kom til å se dette her i dag. Det er sånn, The Crew 2 har litt grann fjas også. Som man ikke skal nødvendigvis ta så alt for alvorlig. Sånne mer humoristiske ting, eller mer sånne ting som er mer sånn set-piece-aktige ting da. Dette her er jo helt klart en sånn ting. Jeg får jo sånn her filmfølelse at dette her er noe jeg har sett i en film eller noe sånt. Det var ikke så galt å kjøre denne bilen her, altså når du ser på den så skulle du ikke tro at dette her er noe og å kjøre, men vi kommer opp i nesten 300 med denne Volkswagen her. Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg visste at det var en sånn Volkswagen-buss-event. Det så vi i forrige del, men at det skulle være sånn som dette her var ikke helt klar over. Det minner meg på at jeg må jo faktisk kjøpe en Volkswagen Beetle og se om det finnes et Hørby-livery til den. Det må jeg gjøre. Jeg elsker Hørby, for de av dere som kjenner meg, dere vet dette allerede, men stor fan av Hørby-serien. Jeg husker for ja, et år eller to tilbake at jeg gikk på internett og jeg skulle ha alle Hørby-filmene på Blu-ray. Men de var kun tilgjengelige gjennom denne Disney-klubben. Altså, du kunne kun kjøpe de hvis du var medlem der. Så var det da en kar som drev en webside som heter Blu-rays for everyone, som hadde de. Og jeg husker jeg bestilte de der til, ja, de var ikke billige for å si det sånn. Men de står i hyllen min. Så
Så jeg har de på Blu-ray, alle de fire første i hvert fall. En av de er jo kun tilgjengelig på VHS, den remaken med Bruce Campbell. Og den Fully Loaded, det er vel ikke kommet ut på Blu-ray, så vidt jeg vet. Oh. Den sier jo ikke verst denne bilen her. Altså, jeg hadde forventet mye mer drama av en sånn bil som dette her, liksom. Det ser jo ikke ut som denne her er i stand til å kjøre så veldig bra. Vi er bare halvveis inn i eventet. Det var mye lengre enn jeg trodde. Altså, jeg klager ikke. Jeg synes dette her var kjempegøy, jeg. Og en fin start på en episode, eller fin... ja, det er jo ikke helt i starten av episoden nå, men... Et bra første event i en episode. Vi har ikke hatt så veldig mye sånne ting som dette her hittil, så... glad for å få det med. Jeg må vel kanskje inn og kjøpe meg en sånn vogn som dette her. Jeg skal i hvert fall ha Beetle etter hvert. Så det er noe sikkert. Jeg lurer på hvor vi ender opp etter dette eventet her. Det ser ut som vi har kjørt ganske langt nå. Vi får bare transportere oss tilbake, i verste fall. Jeg har ikke tid til å se på skiltene, så vi ligger noe godt foran, ser det ut som. Enten så har vi fått en bedre bil enn AI-en, eller så er jeg bedre å kjøre enn de. Dere kan bestemme selv. Sannsynligvis har jeg en bedre bil. Men ja, det er ikke, på Easy er ikke det akkurat den beste AI-en dette her. De kjører inn i ting, og de gjør tabber akkurat som jeg gjør tabber. På Medium og på Ace Difficulty, så gjør de tabber da også, men jeg tror de gjør en del mindre av de. I tillegg så er de raskere biler, så da blir det generelt mye vanskeligere. Dette her var jo såre enkelt. Veldig god handling i denne her vognen her. Jeg tenker på hva dette her er, og jeg liker motorlyden også. I følge Ed China så er det ingenting som en Volkswagen luftavkjølt motor. Så simplisitet er ofte det beste. Færre ting som kan gå galt. Hjelpes meg! Ok, vi kan ikke flubbe dette til nå! Ikke flubb dette til nå, vi er snart i mål. Sånn går det når du skal snakke og styre. Bare snakke og kjøre. Ja da, vi klarer dette her. Det kommer ikke til å være noe problem. Artig event, må jeg si. 22.000 raske for det der, så det er bra. Ok, så da er vi fremme i Salem. I Salem Woods akkurat nå. Ja, vi har kjørt ganske langt vi. Vi begynte der. Så det... Ok, la oss se hva vi har her å boltre oss i. Vi har en escape-event. Det ser ut som rallycross. Jeg tror det er litt langt å kjøre opp dit. Så vi har også et rally raid-event. Ja, så jeg tenker vi kan begynne med et rally raid. Jeg bare tar Travel 2 her. Og så tar vi den escape-eventen rett etterpå. Jeg vet ikke hvordan dette her kommer til å gå. Det er nye baner, alt dette her, så...
de rally raid eventene. Meg og disse eventene her, de kan være litt sånn, de går i clinch over til. Så nå skal jeg gjøre mitt beste for å nok en gang følge den der waypointen. Ganske slavisk. Kan vi gjennom der. Oi. Klart å tre nål der, gjennom trærne. Klart det nesten å unnslippe det huset. Åh! Det er litt sånn når du nesten går inn i en person på gaten, når ingen av dere vet hva vei dere skal gå for å slippe den andre forbi. Det blir litt sånn av og til at du ikke helt vet hva vei du skal kjøre, fordi at du har liksom du har ting på både høyre og venstre side for deg. Kom igjen. Ned her. Opp. Oh. Kan ikke se. Klart å tre nål uten å se. Kom igjen, Mercedes. Åh! Ikke bra. Vi skal komme oss til det checkpointet der nå. Kule events dette her, må jeg si. Det er litt sånn, det er veldig mye rom for forbedring ofte. I den forstand at man finner alltid en raskere rute, eller man lærer å kjenne banen bedre. I mitt tilfelle så aner jeg ikke hvor jeg kjører hen. Jeg prøver å se etter de skiltene etter beste evne. Først skal vi opp, og så skal vi ned, og så skal vi opp igjen. Imponerende bil dette her, som klarer å holde 190 over gress og... Der har vi målstreken. Igjen må prøve å tre nål her etter beste evne. Ikke sette oss fast i trær og sånt, hvis vi kan unngå det. Den klarte jeg ikke å unngå. Rett før målet også, selvfølgelig. Men jeg tror vi skal ha klart det der helt greit. Det så nå ut som det gikk greit, ja. Kan vi plukke opp de der gode bitene der, før de renner ned bakken her. Og så... Skal jo det... Ja, nå har vi kjørt vekk ifra denne escape-eventen, men vi kan se hvor hen den var. Og jeg har lyst til å spåne ved den her, fordi at jeg synes jeg hørte noe sånn blinking her oppe. Ja. Jeg hørte noe blinking, så jeg har lyst til å utforske det litt. Se om vi finner noe. Ja, det er i den retningen der. Ok. Unnskyld meg. Det var en veldig, veldig sterk sånn her tautpåle der da. For alt jeg vet så kan jo denne greien være langt vekk. Men jeg velger en annen bil. Jeg velger den bilen som vi skal bruke til rallycross-eventet. Den er litt bedre oppe på fjellet her. En Shelbyen vår. Hvis jeg finner han da. Hvor var du hen? Der var du. Sånn. Der har vi deg. Ups.
Sånn. Ok, så vi fikk Motor Stars. Så det er jo bra at vi fikk. Hvor var denne her oppe? Så vi kan rett og slett bare travel to, spare litt tid. Og prøve vårt beste her. Jeg kommer til å ta en litt alternativ rute her, og håper at jeg kan komme meg over skog og mark og fjell her, og få litt sånne åpne sletter. Ja da, det gikk jo bra dette her. Nå er vi snart tom for damp her, da. Der gikk vi tom. Og vi nærmer oss Icon 103. Det skjer ikke så veldig mye spesielt, tror jeg, før vi når Icon 200. Det er liksom da vi vinner neste prize, som er et fly. Så da har vi tatt den. Vi har tatt den. Og vi har tatt... Den har vi ikke tatt. Hvor går den? Den kan vi faktisk ta. Vi kan faktisk ta den. Det er ikke så langt at det gjør noe. Og så har vi da et demo-derby-event nedi her som vi må få tatt rett utenfor New York. Så jeg tenker vi har også et powerboat-event. Så det vi kan gjøre er at vi tar det der hypercar-eventet, og så tar vi powerboat, og så kjører vi ned til demo-derbyet. Så vi prøver oss på det. Ok, så da er vi fremme ved Hypercar-eventet. Og da får vi også en sjanse til å se den nyeste bilen jeg har kjøpt. Jeg kjøpte en Hypercar Interceptor Unit. En Lamborghini. Og selvfølgelig da med... Det er en sånn Interceptor, som sagt. Og jeg måtte jo da ha police på italiensk. Sånn vi kan brenne forbi disse her. Unnskyld meg. Og som du ser, dette her går skremmende fort. Så jeg skal prøve å være så forsiktig som jeg kan. Og ikke smekke inn i absolutt alt. Det var litt mer airtime enn jeg hadde trodd. Det var jo litt gøy også, så jeg... Åja, se her, ja. Humpete bane. Humpete vei, skal jeg si. Men det er, ja... Jeg vet ikke hvor langt dette her eventet er. Jeg tror det er et lite stykke. Så... Du blir nok sikkert sittende her en stund. Men det er jo... Det er kjempegøy å kjøre disse bilene her. Det er... utrolig handling, og de klistret til veien. Og denne her er også sirene, i likhet med Challengeren. For det er et Interceptor-kjøretøy, så du kan bruke denne her da i det eventet som vi kikket litt på i en tidligere episode, nede i Salt Lake City, der er gjort nå. Med denne her, så også en kjapp grinding-metode, det der. Altså, fordi du tar 8 av de der outlawene på no time i denne bilen. Så det er en god grinding-metode for de som har lyst til å tjene penger. Den svingen kom ut av ingen steder. Så hvis jeg ikke snakker så mye nå, så er det rett og slett bare fordi jeg konsentrerer meg litt.
prøver å ikke smekke inn i alt. Jeg har lyst til å opprettholde farten så mye jeg kan. Og jeg vet at det, minimappet viser jo svinger og sånn, men det er ikke alltid så lett å se ned der når du kjører. Og nå har jeg helst lyst til å holde øynene på veien. Og noen svinger, de er rett og slett så utrolig krapp at det er ikke godt å se dem før du er midt inne i svingen. Men som du ser, denne bilen her er helt, altså, mind-boggling når det kommer til fart. Altså, vi ligger i nesten 400 km i timen. Klistret til veien, skulle jeg til å si, curse of the commentator. Men for det meste klistret til veien. Det verste du egentlig kan gjøre er å bremse for mye. Det er da du får de der øyeblikkene der du begynner å få sånn overkorrigering, og så skal du korrigere for overkorrigeringen, og så har du det gående, og så havner du i et kratt en eller annen plass. Så ofte det beste du kan gjøre er å bare løfte, i stedet for å bremse, bare løfte av gassen der du kan. Av og til så må man bruke gassen som en ABS, og på en måte finne grep igjen. Nå har jeg slått av assists. Jeg tror i hvert fall jeg har slått av globalt. Jeg tror det er en global ting, eller det man gjerne ser på, men det kan være de er på for denne bilen her. Win Hypercar Event, ja, vi fikk noen Motorstars nok en gang. Og vi nådde Icon 103, ser det ut som. Nå er vi tilbake igjen i Salem. Icon minus 1. Ok, jeg tror det var bare en bug. Nå vil vi se. Hva skal vi gjøre nå da? Vi hadde et powerboat event. Vi har også noen escape events her. Og et slalom. Jeg tror vi står over de, og så går vi rett på powerboat-eventet, Bar Harbor. Hvis jeg setter en waypoint, hvor langt er det å kjøre bort dit der da? Det er 8 kilometer. Vi kan ta oss den turen. Og hvor ble waypointen min av da? Det virker som spillet tror at jeg er i et fly eller noe sånt. Remove waypoint. Jeg har en waypoint der. Hvis jeg prøver igjen her da. Set waypoint. Det var spesielt. Ser ut som waypointet mitt, eller GPS-en min er bugget litt i grann. Da får vi bare transportere oss bort dit. Det er ikke så veldig mye annet å gjøre. Det ser ikke ut som GPS-en helt virker. Så vi tar bare og så travel to. Før vi begynner, så kan jeg se om vi har noen deler til... Ja, det har vi faktisk. Vi har noen deler vi kan installere her. Og før vi setter i gang, så har vi kanskje en liten edge. Sånn. La oss prøve dette her. Vi er jo, ja, vi er underlevelet for dette her. Så det er ikke sikkert jeg klarer det, men jeg skal gi det et forsøk. Vi er faktisk 10 nivåer under. Så jeg tror det er godt gjort om jeg skal klare dette her, men som sagt, man vet ikke før man har prøvd.
Ok, så det kun topp tre vi trenger å være i. Selv det tror jeg en stor ask med mitt level sånn som det nå. Oh, hallo. Vi fikk han til å synke, åpenbart. Disse båteventene, av og til så skjer det rare ting her. Må ikke jeg glemme å trimme da. Konstant trimme for å holde farten oppe. Disse båteventene så skjer det ofte litt rare ting. Vi har sett dette tidligere også med... Jeg landet oppå en annen båt, eller det var en båt som landet oppå meg, eller jeg husker ikke helt hva det var, men... En båt som havnet opp ned da i hvert fall. Ok, så vi på andre plass. Det jo ikke så gale bare det. Hvis jeg bare konsekvent holder farten oppe, så kanskje vi klarer å nå han her igjen. Kanskje, muligens. Så han vet hvor han skal, det vet ikke jeg. Så... Skal vi der... Han da var ikke lett å nå igjen. Jeg bør egentlig ikke holde meg i hans wake heller, for jeg mister mye styring når jeg gjør det. Kom igjen! Vi klarer dette her. Ja! Vi klarte det ved å sabotere for de andre. Scott er nok sikkert ikke spesielt glad nå, vil jeg tro. Men det gikk jo, på et vis. Gi meg det der. Og så... sånn. Jeg kan egentlig bare installere de delene, sånn at jeg ikke glemmer det. Fikk vi en ny del der. Hva Richard? Jeg er ikke så veldig collector, og ja. Ikke så veldig relevant, jeg hadde håpet på noe nitro, kanskje. Men. Det kommer nok, det også. Jo mer sånne events vi gjør, jo bedre deler får vi, så. Ok, så da har vi kommet oss på land igjen. La oss se hva vi... Hva vi har igjen her? Nå har vi gjort en hel del her, så... hva den har vi gjort? Waterfalls Escape. Å, den hørtes litt gøy ut. Skal vi kjøre over en foss med en båt? Waterfall. Å, det er rallycross dette her. Ja, vi prøver den. Det er gjort på no time dette her, så... Ja, vi fikk motorstars bare for å reise til Niagara Falls, ja. Ja, vi ser. Skulle ønske det fantes en måte å ha to favorittbiler, sånn at du kunne lett switche imellom de. La oss prøve dette her. Trær! Vi fikk i hvert fall objektiven vår. Completed. Se hva mer vi klarer her. Vi går snart tom for damp, ser jeg. Men, kan vi treffe 2000? Ja. Det klarte vi. Så da er jeg egentlig nøyd. Ja. Ok, nice. Vi slo rival vår, eller offroad-rival vår. Så det er bra. Det er sånne ting man må gjøre for å vinne de. Du kan vinne bilene til, eller kjøretøyene til rivalene. Så la meg få bare stikke opp i et fly. Og så... ikke nok plass, nei. Ok. Nå da. Og så se om vi kan se Niagara Falls fra luften.
Prøve her da. Kanskje vi, det går hvis vi litt nærmere. Prøv å zoome inn da. Ja. Så her ja. Sånn. Ok, så da fikk vi det i boks også. Og vi kom til å sne på bakken igjen. På en måte som bare The Crew 2 kan. Jeg kan transformere fra et fly til en bil i luften, men jeg kan ikke kjøre igjennom det autobahnet. Men, det er jo game logic, kan du si. Jeg kan ikke styre heller, åpenbart. Ok, så vi kom til å se ut på veien igjen. La oss nå se hvor vi skal. Og da tenker jeg vi... Salem Woods Rally Raid. Det var vel den vi tok, tror jeg. Så ikke ta feil. Så vi har et demo derby event nedi her. Så jeg tenker vi kjører ned der. Nå. Og så tar vi det eventet der. Forhåpentligvis så får jeg waypoint. Det fikk jeg, ja. Flott. 23 kilometer, vel det er overkommelig. De er derby-eventene, eller demo-derby-eventene, de gir en helt annen dynamikk til spillet. Det blir liksom et helt annet spill på en måte. Det er ikke så veldig mange spill på markedet i dag, utrolig nok, som har Destruction Derby som en ting. Altså, Wreckfest er jo kongen i dag over det der. Men... Så har vi dette her som har en liten sånn... Ja, altså det tipper hatten til Demo Derby på sett og vis. Altså dette her er jo ikke Demo Derby-spill i utgangspunktet. Men før i tiden så hadde vi en hel haug av de der. Og vi hadde Destruction Derby-serien, vi hadde Demolition Racer, husker jeg veldig godt, på PlayStation. Vi hadde... Hva mer hadde vi? Vi hadde flere sånne også, uten at jeg kommer på noen i farten. Så det er liksom en av de sjangrene som har dødd litt grann ut. Litt sånn som Car Combat-sjangeren, sånn som Twisted Metal og Blur og den typen spill. Så jeg har planer for så vidt om å spille noe sånt etter hvert her på kanalen. Jeg har Split Second som jeg har lyst til å få tatt fatt på. Jeg har også Carmageddon som jeg har lyst til å få tatt fatt på. Så sånne ting kommer nok sikkert etter hvert. Og når jeg har fått min dose av The Crew 2, jeg får liksom ikke nok av dette her. Så dette her har egentlig vært alt som står i hodet på meg i ukevis. Så det er litt sånn farlig også det der, for du kan risikere oss å gå lei. Men jeg har ikke klart det enda, så... Det er så mye variasjon her, og det er så mye å ta fatt på, at det er litt vanskelig å gå lei, og det er veldig lite element av grinding når du først har kommet opp i nivåene. For de som har lyst til å nå Icon Level 9999, så er det klart at da må du grinde noe helt sinnssykt på å komme deg der. Men jeg har foreløpig ikke noen sånne intensjoner. Jeg har bare lyst til å utforske dette her, og gjøre events når jeg utforsker. Og forhåpentligvis så er det noen der ute som vil like å se disse videoene kanskje like mye som jeg likte å lage de. Hvem vet. Ok, det var en kul vei dette her da. Litt sånn... døde veien litt på en måte når vi kom oss på motorveien, men det var en litt sånn driver's road. Så de kaller det, bak der. Bakketopper og svinger og elevasjon og sånne ting. Man må ha litt av alt for å få en interessant vei.
Så det er nok av interessante veier i staten da, men det er også veldig mange uinteressante veier som bare går rett frem over store, flate åkere og sånn. Det er ikke så rart at folk sovner bak rattet når man har sånt i timevis. Så vi kan forhandle trafikken her uten å ødelegge bilen vår helt. Du ser det er kosmetisk skade i dette spillet her, men det affekterer ikke bilene, så vidt jeg kan se, i handling og... Altså, det affekterer ikke performance, så vidt jeg har forstått da. Og det er egentlig like greit. Det hadde vært egentlig mer av en hassle enn det hadde vært til nytte i et sånt spill som dette her. Motorvei, eller, ikke, vet ikke om det er, ja, det er vel en motorvei. Motorvei-looking. Det som jeg ikke liker så godt. Men, Du passer deg, du, Mr. Elg. Jeg tror det var en elg. Jeg bare løper de ut i veien, vet du. Minner meg om, en gang meg og Splintner var ute og kjørte, og vi kjørte på Liaflaten, for de av dere som vet hvor det er. Det er ikke så langt fra Loddefjord. Og vi kjørte der på motorveien. Så kommer det en hjort hoppende over autovernet og løper over på andre siden av veien rett foran oss. Det er det mest legendariske synet av en hjort jeg har sett, altså fryktløs. Han var sikkert i brunst og skulle opp til maken sin eller noe. Spøkte i hvert fall meg og Splintner med den gang. For det er liksom, det er bare derfor man gjør noe så stupid som å løpe over en motorvei. Men det var en fryktløs hjort, for å si det sånn. Jeg har sett hjort et par ganger ute i... Når jeg har vært ute og gått, liksom. Men jeg har aldri sett noen være så fryktløs som han der var. Så det var litt av et syn. Det var heldigvis så kjørte vi ikke på han. Men da var vi på vei opp til Splintner fra meg. Så jeg bor i Loddefjord for de av dere som måtte lure. Jeg sier ikke hvor i Loddefjord, men Loddefjord er nærmt nok, for å si det sånn. Så vi var på vei opp til han da, når vi så den hjorten komme. Nå mistet jeg avkjørselen min her. Tror jeg i hvert fall. Se her, ja. 2 kilometer igjen av turen vår ned til Demodørbyen. Og når vi har kommet oss ned til Demodørbyen, så gjør vi det, og så tenker jeg det får være det for denne videoen her. Vi har hele New York igjen, altså det har tatt sin tid å komme seg ned til New York, må jeg si. Men det er sikkert nok av ting å gjøre der nede til å holde oss opptatt med. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å besøke Salem i denne serien her, men det var for mye bra events her oppe, blant annet del av Demodørbyen, det må vi... Det må vi få med oss. Det var litt av en waypoint du ga meg her da, Mr. GPS. Ja, ja. Vi kom oss opp på... Oi, oi, oi. Før jeg kjører inn der, så... tar jeg og sjekker ut... vi fikk en reward under Hobbies her. Get your reward. Ja, som regel så får vi sånne ting som det der. Helt ubrukelige ting. Det er den bil man har lyst på, helt klart. Så, men jeg kollekter noe der, og så går jeg ut av det. Vi har 417 der, og det er den Roadrunneren der vi har lyst på. Så, jeg gleder meg veldig til å få den, men jeg frykter at det kan ta sin tid. Det vi skulle gjøre, var å gå inn på Demodørby-bilen, og så se om vi har noen performance-deler til den. Sånn at vi kan equippe de før vi entrer reise her. Og det har vi. Vi har ganske mye bedre deler nå. Så vi kan ta på. Lucky og Rich. Det var en veldig bra... det var en veldig bra sånn ECU det da. Det er bare synd at jeg bruker jo ikke denne bilen til å kjøre rundt i verden med. For denne blir jo ødelagt over tid. Så jeg skulle gjerne sett at jeg fikk den delen der til... Street race eller rally raid bil, men det er noe sånn det er. Du får det du får i dette spillet, så
av og til så får man ikke det man ønsker, helt enkelt. For vi prøver så godt vi kan her. Dirt race, ja, det er et race denne gangen. Ok. Det har ikke jeg gjort før nå. Så jeg vet ikke helt hva dette innebærer, om det er et race gjennom skogen, eller hva enn det er. God start. Ja, det ser ut som... Åh, nå fikk jeg flat-out-vibber. Ohoho! For de av dere som liker bilspill, dere bør absolutt prøve flat-out. Eller flat-out Ultimate Carnage. Kjempegøy racing-spill. Kan være jeg spiller det også etter hvert. Her på kanalen. Men det er sånne veier som dette her, og... mye sånt, da. Damage bonus appears. Gi den til meg, sånn at ingen andre får den. Ok, vi har obstacles også, ja. Jeg så det, så vidt med de der boksehandskene som kom ut her i sted. Dette her ble jo en helt annen dynamikk, plutselig. Nå vet jeg ikke om vi får noen ekstra poeng ved å ødelegge de andre i race, eller om det er meningen vi skal bare komme på førsteplass. Som sagt, jeg har ikke gjort noen sånne event til dette her ennå, så jeg vet ikke helt hva dette her innebærer. Ok, gi meg den der. Dette her var gøy. Jeg liker handlingen på denne bilen her også. Det er sånn skikkelig gammel amerikansk båt med liksom reven ut hele tiden, og som man forventer av et sånn type dirt race. Det er akkurat et banger race dette her, og jeg elsker banger racing. Sånn som i Wreckfest, der er det ekstremt mye sånne baner som dette her. Så jeg skulle gjerne sett at de hadde flere sånne events som dette. Vi får se hva vi kommer over etter hvert, om det finnes flere sånne. Kanskje det dukker opp flere etter hvert som vi går opp i level, eller et eller annet sånt. Så vi kan time dette så bra som mulig og komme oss... unna dette her, uten å bli helt ødelagt. Rundt på grusveier, disse bilene her har utrolig fet handling. Altså, jeg vil ikke si det er bra handling, altså det er jo sliding overalt, men det er utrolig gøy handlingmodell her på grusen. Sånn, da er det ingen andre som får den. I det minste. Reach topp 3, ja. Så det var det som var målet. Det var ikke å ødelegge de andre som er målet. Men jeg vet ikke om vi får noen bonuspoeng ved å gjøre det eventuelt. Det er vel ikke basert rundt points dette her, hvis jeg forstår det riktig. Ok, der forsvant banen, ja. Tilbake igjen i Shelbyen vår, og så ta oss og prøve å observere hvor hen vi er på kartet. Og vi er rett utenfor New York, ja. Her var det et monstertruck-event. Ærlig talt, jeg er ikke så veldig glad i de eventene der. Jeg synes ikke de er så veldig gøy, egentlig. Det handler om å gjøre triks og sanke poeng. Altså, jeg kan heller gjøre monstertruck racing, det har ikke jeg noe imot. Men de der poengsankingen og sånn, det er ikke sånn jeg kommer til å bry meg så veldig mye med her i denne serien. Så det vi tar og gjør nå... se på det eventet der da. Det er fra New York til Los Angeles. Wow. Seriøse greier, for å si det sånn.
Det kommer vi nok ikke til å ta her i denne videoen. Så men det jeg kan gjøre er å sette en waypoint ned til Harlem West Street Race. Og se hvor langt det er. Om vi har... hvordan det blir, 6,92 kilometer. Så vi tar turen ned dit. Og så, for det er bare det for dagens video. Så neste video blir det da å utforske New York. The Big Apple. Og det så ut som det var mer enn nok ting å ta seg til der nede. Skulle gjerne fått en litt bedre rute til en vei. Det var veldig sånn wonky rute jeg fikk her nå. Så jeg bare kutter igjennom her. Der har vi en hovedvei. Flottings. Må da finne en åpning til den hovedveien. Hvis vi kan. Hvis vi kan komme oss igjennom alt gress og fanteri her. Hvor er det en åpning her da? Ok, vi får bare kjøre sånn til New York, da. På gresset. Jeg vet ikke hva, dette her blir litt for dumt, så... Den GPS-en i The Crew 2, den er ofte, eller ofte og ofte, men av og til så blir han litt grann forvirret, kan vi vel si. Jeg vet ikke om jeg gjorde saken min noe bedre nå, men vi prøver å se om vi kommer oss opp på hovedveien. Ah, ja. Ok, så da beveger vi oss nok en gang. Jeg må si, utrolig fet bil dette her. Jeg liker å kjøre denne. I likhet med Exorcisten, så veldig, veldig fin motortone fra denne. Jeg synes The Crew 2 devsene har klart å få det til veldig bra. Selv om denne bilen her er en av de som låter veldig bra i Forza. Men sånn som visse andre, jeg synes ikke de låter helt viktig. Det er smak og behag helt klart, men jeg vet det er mange som har kritisert Forza for å ha den tingen. Men til gjengjeld, Forza gjør jo veldig mange ting mye bedre enn The Crew 2 gjør, så det er litt sånn, jeg for min del, jeg har helt klart min favoritt, og det er dette her. Ok. Det var tjukt i trafikk her, må jeg si. For å være en så smal og liten vei. Begynner vi å nærme oss noe nå, 2,2 kilometer igjen. Dette ser ut som inngangen til en by, ja. Jeg tenker vi kan bare stoppe her, og så neste gang så tar vi vår entré i New York. Og så gjør vi de eventene som er der, som er interessant. Så inntil da så takker jeg deg for at du så på. Håper du likte videoen, og håper du vil se mer. Ta vare på deg selv, så ses vi snart igjen. Adios.